han hadde en underlig drøm. Og inntil jeg drømmene mange. På våren 1066 ei fær vart førebunde. Makt bra kong i Norge rådd og leid om bøm i landet. 195 skip til Orkneyjarlene sigla vest, og Thorfinn Jarl sine sønner lest 100 flere langskip. Kom fram til Jorvik bud og fyrsteslaget gnudde. Jarlen murer kåre fall og Valkjojarlen flydde. Harald og traste fram deg for Valkjojarlen til deg svor, deg riddar av kongens bord, de møter ved strand for brua. Harald og Tosten neste dag, deg brynje lause gangen. Og langt der ute solen blengt i hjelm og brynjer mange. Englands kongen visste ære, kjenner ting man har lisende klær. Man har her en råd vi lær deg i stand av en stand for brua. Han deg på det råd at deg lett alle sammen fylke. Med han styrk og reite skip i nede snøggaste han kunne. Men for å vinne tid om sen så var ei Kjodolf sterke enn. At han må stansa kongens menn der ute på stand. Lenge helt han Kjodolf stand mot angens saks var kongen. Men unnan til med spjot ei stakk, så var ei overkomne. Da andre slag i offser han med han Øystein og styrkår, og alle mann fra skipet ei sprang for å nå fram i tiende stand for brua. Nå har han framfor fylkingen gikk og hogget til gå. Laugheg Grågås fjørkredd pil var Nordland kongens bane. Da Øystein og styrkår deg kom fram fullkredd i brynjer, alle mann av slit og sprang, knapt slåss deg vann i bakken med stand for brua. Da tre slaget tok og til var kalla orreria, og mannet fall i store vart, men nordmenn måtte. Så gikk det til at Viljans menn fra Frankarike makt i vann, og Norden allting retten fall ut der med stand.